Det er jo perfekt, hvis han står rett opp og ned sånn, men det er nesten ingen som får til. Men det er greit. Greit. Og da skal du stå der. Der skal du stå. Nei, det her er det. Nei, du skal stå der. Kom igjen. Nei. Der ser det ut som du er vinneren, for her er det altså 40 poeng. For finalen uansett. Oi, oi, oi. Ja. Nei, den...